Vi ønsker dere velkommen alle sammen. Et par viktige beskjed før vi starter. Trafikkreglene er, skal følges. Det betyr alle rundkjøring, kryss og så videre. Så må dere følge trafikkreglene. Kjører dere rundt rundkjøring på feil side, så er det risikoen å diska. Vi har dommere som følger opp det. Det er tre motorsykler, og en bil på samme verksted. Sånn at du skal være bra med sikkerhet til deg, det er løypevakter og alt. Når dere kommer, skal ikke åpne med drøyken, det vil etter hvert oppdage, så er det et område som er lysregulert. Det håndterer motorsyklene. Hvis det er folk som faller av og sitter alene, så må dere ta hensyn til det. Stopp på rødt lys. Når dere kommer til mål, så står det noen grillere, anbyggere og pølser opp her, så dere er velkommen til å handle der. Det setter dere helt sikkert pris på. Da er klokken 10, så da tror jeg vi sier god tur. Ja, god tur. Thank you.
Men der tok jeg jo...